Det vi så på i stad var altså hvordan løser vi problemet med at P er ukjent, altså løsning. Løsning på hva? Jo, sannsynligheten P for at medisinen fungerer er ukjent. Det er problemet. Så hvordan løser vi det? Jo, vi løser det ved statistisk forsøksrekke, og det er det som står her. Statistisk forsøksrekke som består av 1, 2, 3 og 4 steg. Oi, sånn. Og det er de 4 stegene her nå. Tilfellig utvalg, gjennomføring av forsøksrekken, beskrivende statistikk, og til slutt så finner vi da P1 basert på 1, 2 og 3. Så la oss da bare definere populasjon. Populasjon, det har jeg ikke tenkt å skrive på tavla, så det bare går vi kjapt gjennom. Populasjon, det er den totale mengden av objekter for å analysere. For eksempel hele Norges befolkning kan være en populasjon. Man kan ikke spørre 6 millioner, så vi gjør et utvalg for eksempel på 2000 personer. Så hva er et utvalg? Det er et delmengde av populasjon, det vil si en samling av data som er hentet fra populasjonen. Og statistisk inferens, det er å trekke konklusjoner basert på forsøksrekka som blir gjennomført. Og hvis vi trykker på den hyperlinken der, så kommer vi til Wikipedia. Hva står det der? Statistisk inferens, også kalt statistisk induksjon, er prosessen å ta konklusjoner om en populasjon ut fra et utvalg av denne populasjonen. Prosessen å ta konklusjoner. Oi, det er støvete her fremme på tavla med kritt. Og da ser vi at det som står her er jo den samme definisjonen som vi har her nå, mer eller mindre, litt annerledes formulert da, trekke konklusjoner, og dette synes jeg er et godt bilde på det. Så kanskje vi skulle lage en øving eller noe annet i mai, der vi kan kanskje tegne opp og illustrere hvordan prosessen er med forsøksrekka. Og da ser vi at dette her er en god figur. Vi har populasjon, utvalg, og utvalget skal være representativt, og så konkluderer vi. Og den konklusjonen, siden den er representativt, så er konklusjonen vi gjør av utvalget også en konklusjon for populasjonen. Greit. Eksempel på statistisk inferens, altså eksempel på det å trekke konklusjoner, skal vi gjøre med i kapittel 6, estimering og konfidensintervaller. Anta at for eksempel 88 av 100 tilfeldig valgte pasienter ble friske som fikk medisin. Dersom vi repeterer forsøksrekken 100 nye tilfeldige pasienter, så må vi regne med at vi får nye tall. Man kommer da innenfor det vi kaller, innenfor noe vi kaller konfidens og konfidensintervall. At vi er innenfor et intervall med så og så stor sannsynlighet. Det er det vi kaller konfidensintervall, og det skal vi gjøre i kapittel 6. Og det er det jeg må ringe helt på å skrive nå. Så noe som heter hypotesetesting, da kommer vi med en påstand. Og så legen har utviklet en medisin og har en hypotese, en nullhypotese, om at kvinner og menn reagerer likt på medisin. Legen ønsker å undersøke om det er grunnlag for å få kaste H0, og har da den alternative hypotesen H1 om at menn og kvinner reagerer forskjellig. Og da kan vi gjøre altså beregne sannsynligheter for at vi skal beholde eller forkaste den nullhypotesen. Det kaller vi hypotesetesting, kommer med en påstand, sånn tror vi det, og så skal vi forkaste den, eller beholde den med så stor sannsynlighet. Det er hypotesetesting, det skal vi se på i kapittel 7. Kapittel 8. Legene har en teori om en lineær sammenheng om hvor tung pasienten er, og hvor mye medisin pasienten skal ha. Altså, jo større du er, og jo mer du veier, jo større doser må du ha av den aktuelle medisinen. Det er... Og hvordan er den lineære sammenhengen? For eksempel, om du veier 100 kilo, så må du kanskje ha 500 milligram av aktuelle medisin. Og dette er det vi kaller lineær regresjon. Det er temaet i kapittel 8. Så, tilfeldig utvalg. Da tar vi steg 1. Her har vi et eksempel på populasjon, sånn som dette. Jeg har bare illustrert det ved hjelp av en figur. Og målet med å trekke konklusjoner er basert på en statistisk forsøksrekke. Og da kommer vi her på side PDF, side 264. Et tilfeldig utvalg er at det er lik sannsynlighet, og det vil jeg ta og skrive opp her nå. Definisjon, for det er så viktig. Tilfeldig. Utvalg. Det betyr at det er lik sannsynlighet for å trekke de forskjellige
personene, eller hva det objektene I populasjonen. Lik, skal vi se, tilfeldig utvalg. Lik, utvalg. Utvalg fra populasjonen. Populasjon hvor det lik sannsynlighet for å trekke de forskjellige objektene. Hvor det lik sannsynlighet. Altså samme sannsynlighet for å trekke de forskjellige objektene fra populasjonen. Men den situasjonen kjenner vi jo fra før. Det jo det vi har I en urnemodell. For hva som karakteriserer en urnemodell? Jeg også husker hva som var karakteristisk for en urnemodell, og hvilke egenskaper en urnemodell har. Jeg også husker det. Lik sannsynlighet, ja. Med andre ord, hvis litt forenklet sagt, vi kan si at kulene I urna like stor. Og det kan vi si da, analog til at det er like stor sannsynlighet for å trekke den ene som den andre. Og hvis du har en kjempestor populasjon her, med mange millioner mennesker, kan det være, så tar vi bare et utvalg av 100 personer. Og de må være tilfeldig valgt. Tilfeldig, hva det betyr? Jo, det betyr at det samme sannsynlighet for å trekke den ene eller den andre. Fra urna. Så dette jo skikkelig innenfor det vi har lært før, og det jo kjempebra, for da kan vi bruke det maskineriet. Forskjellen mellom et tilfeldig utvalg og et ikke tilfeldig utvalg for eksempel det her. Av alle populasjoner, la oss si at vi velger bare kvinner av den populasjonen vår. Ja, det ikke tilfeldig, for da filtrerer vi bort alle menn. Så det et ikke tilfeldig utvalg. Så vi kan fortsette å ha 100, men det bare kvinner sånn som dette, så det altså ikke tilfeldig. Så tar vi og går tilbake til eksperimentet vårt, og sier at ok, anta at vi tar altså 100 tilfeldig valgte pasienter, og da la oss si at vi får resultatet da, 48 kvinner og 52 menn. Og da nummererer vi dem her nå, fra 1 til 100. Nå begynner vi eksperimentet. Grunnen til at jeg kommer til å bruke litt tid på dette her, at dette medisineksempelet et gjennomgående eksempel for hele kapittel 5 og 6. Vi skal jobbe med det nå I lang tid fremover. Med pasienten og sykesøstra, medisinen som fungerer eller ikke fungerer. Og det jeg bare sier nå, I første omgang, at vi nummererer pasientene fra 1 til 100. Og vi har da 48 kvinner og 52 menn, som summen ser vi blir 100. Så definerer vi oss en stokastisk variabel. X I pasient nummer I, om pasient nummer I av 100 da, blir frisk eller ikke. Og det jo, som vi har sett før, en Bernoulli-fordeling, men da kaller vi det XI der nå. Og da I-en går fra 1 til 100. Så her har vi da steg 1, tilfeldig utvalg. Hva mener vi med tilfeldig? Jamfør urnemodell. Kulene like stor, og det ingen tråder mellom kulene, altså ingen kobling mellom kulene. Det betyr... Hva det betyr her nå, at det ingen kobling mellom kulene? Hva det betyr I forbindelse med pasienter? De uavhengige, ja. Det betyr om medisin virker på en person, så vil ikke det påvirke om det virker på en annen person eller ikke. Det uavhengig, og det jo rimelig, jeg ikke enig I. Ja, det en rimelig antakelse, at pasientene uavhengige. Så det har vi I bunnen her. Så slå opp på side 268. Representativ. Hensikt med tilfeldig utvalg skal være representativ. Og husk da den figuren I sa, nemlig her nå, at det så viktig at jeg har lyst til å si det en gang til. Denne figuren. Se her. Poenget at... Grunnen til at vi skal ha tilfeldig utvalg at
Vi vil at dette utvalget her skal være representativt. Ønsker kolon, representativt utvalg. Representativt utvalg. Det betyr at de 100 pasientene som vi tar ut representativ for alle de 10, 20, 15.000 pasientene som har den diagnosen i hele Norges land. Så håper vi, altså ønsker vi, at ved å ha tilfeldig utvalg, så de 100 representativt. Så vi kan trekke konklusjoner på de 100, og si at ok, siden de 100 var tilfeldig utvalg, så samme konklusjon også det samme for de 15.000 i hele landet som har den sykdommen. Så utifra de 100, så konkluderer vi på vegne av de 15.000. Da må det utvalget her være representativt. Og tenk om dere får dette her på en øving, eller enda bedre, skråstrekk verre, i mai, og liksom forklare den prosessen her, og kanskje vi også har lyst til å si, tegn en figur som illustrerer stega og prosessen. Og da synes jeg at den der er ganske bra. Og i om på ringe, vi satt og tegnet den der på PowerPoint, for litt av stund tilbake siden. Den er enkel figur, men den er grei, synes vi. Greit. Gjensidig uavhengig. Anta at vi har trukket tilfeldig 100 pasienter, siden vi har gjort tilfeldig, så to viktige ting nå. To viktige moment. Ting er så dårlig ord, skriv moment. Moment. Punkt 1. Utvalg må være representativ for hva? For populasjonen, bra. For populasjonen. Bra. To. Oi, sant. Så var det andre, som også er koblet til urnemodellene. Vi antar gjensidig uavhengig. Gjensidig. Og nå skriver vi opp hva det betyr rent teknisk. Det skal vi ikke bry oss mye om. Men det det her betyr er følgende. At gitt at x er lik x i sånn som det her. Gitt at xj er lik xj, er lik p av xi, er lik xi. Det skal ikke vi gjøre et stort nummer ut av, men det vil bare ha det som en påminnelse. Og da gjør jeg sånn som dette. Vi skal finne definisjonen av uavhengighet. Hvor var det jeg skrev i denne? Der. Ser dere? Dette er definisjonen av uavhengighet. Er dere som husker den? Sannsynligheten for at det møter opp, i dag var det 35 personer her, tror jeg. Det var litt mindre enn det jeg hadde håpet på. Men la oss si at A er det at det møter opp 35 personer her på forelesning i dag. Gitt at det B regner i Kina. Regner i Kina. På andre siden av jorda. Det har jo ingenting, det påvirker ikke oppmøtet her, selvfølgelig, at det regner i Kina. Med andre ord, hva er sannsynligheten for at det kommer 35 personer, gitt at det regner i Kina? Det er samme som sannsynligheten at det kommer 35 personer her, helt uavhengig om det regner i Kina eller ikke. Altså den ekstra informasjonen, ekstra info, som er i B-en, den påvirker ikke sannsynligheten. Så det at jeg får den ekstra informasjonen, at det regner i Kina, påvirker ikke sannsynligheten her. Og hvis det er sånn at den ekstra informasjonen, at jeg vet at ja, den andre pasienten, J-pasienten, han ble frisk, ja, det påvirker ikke I-pasienten. Så I-pasienten har den sannsynligheten den har, uansett om den andre pasienten, J, blir frisk eller ikke. Det er det her sier. Så det her er bare veldig teknisk. Men det er to viktige moment
som vi har I forbindelse med tilfeldig steg, at tilfeldig utvalg, at utvalget må være representativ, og det må være gjensidig uavhengig. Da vi jo midt I urnemodellen sin verden. Altså. Da vil jeg at alle skal slå opp og se PDF side 269, og da skal vi definere det vi har brukt litt før I ID. For det så viktig, og vi bruker det så ofte, at vi kan ikke skrive opp alle disse antakelsene der hele tiden. Så vi tar bare I ID. Stokastiske variabler, la x1, x2, prikk xn være stokastiske variabler. Stokk, vare. Da de I ID dersom. Altså, dersom 1. At xi-ene har samme sannsynlighetsfordeling. Xi-ene har samme sannsynlighetsfordeling. Og la meg si litt det her. A. Hvis det diskret, så betyr det at da har det en sannsynlighetsfordeling x lik x. Hvis det kontinuerlig, altså glatt, så sannsynlighetsfordelingen gitt vi en f. Så tydelig vi ønsker vi å være når det gjelder det å skille mellom diskret og kontinuerlig. Så har vi en, hvis vi ser her nå, skal vi se om vi greier å få det frem. Ja, hvis vi ser her. Så ser dere det. Skal vi se om jeg får en liten... Sånn som ta, og sånn. Og sånn. Da ser du at disse her diskret. Disk, skriver jeg der nå. Og da ser vi at da har vi PA her nå. Så disse tilsvarende her da, har PA. Vi kaller det for P. Og for å si at vekta som de stokastiske variablene utstyrt med, en p. Normalfordelingen, derimot, den skiller seg ut fra de andre vi lærer om, nemlig at den kontinuerlig, det står jo her. Jo, men da ser vi at den har en sånn vekt. Og den vekta der, den kaller vi da bare f. Det får å virkelig gjøre at det en forskjell på om det kontinuerlig eller diskret. Det ene en sum vi skal summere over hvis vi skal finne en stokastisk størrelse, som for eksempel forventning. Hva må vi gjøre her da, når vi en kontinuerlig? Hvis dette en sum, I av x, er lik summa over I, x I, p av x lik x I. Det definisjonen av forventning når vi har en diskret variabel. Hva må vi gjøre her, når vi en kontinuerlig variabel? Da kan vi ikke bruke den formelen lenger. Hvilken formel bruker vi da, om vi skal finne forventninger til en stokastisk variabel som kontinuerlig? Hva gjør vi da? Hva formelen da? I av x, der x nå kontinuerlig. Et integral. Så her må vi integrere, når x kontinuerlig. Her må vi summere fra start til slutt, fra 1 til n. Det forskjellen på en hakkete diskret sannsynlighetsfordeling, da må vi summere, eller en kontinuerlig fordeling, da må vi integrere. Og det derfor vi har tabelloppslag når det gjelder normalfordeling, fordi at det kontinuerlig og det et integral. For å regne ut sannsynligheter for ting, for eksempel hvis jeg har da sannsynligheten for at en mengde ligger mellom, hva var det? Vi hadde mellom 9000, er mindre lik M2, hva det? Er mindre lik 11000, var det ikke da? 11000, jo det et integral fra 9000 til 11000, av hva for x, dx. Så det et integral vi må regne ut her, for å løse den oppgaven vi hadde I øving 4 her nå.
vi skulle løse det her. Hva er sannsynligheten for at den totale mengden ligger mellom 9000 og 11000? Ja, men det er et integral. Da må vi integrere den f-en som er kontinuerlig fra 9000 til 11000. Ja, hvordan må vi løse dette her? Jo, vi slipper jo å integrere vi i vår verden. Derfor så går vi fra m-verden til z-verden, for i z-verden der har vi tabelloppslag. Der, og tabelloppslag er bare at noen har regnet ut integraler for oss. Så det er stor forskjell på diskret, kontinuerlig. Så her er det F, P, P, P. Det var en lang digresjon. Greier vi å komme oss tilbake igjen til utgangspunktet. Håper vi ikke helt rota oss vekk nå. Vi skal prøve å komme inn på sporet igjen. Jo, vi skulle definere ja, IID som vi har gjort før. IID. Et sett av stokastiske variabler, x1, x2 til x-nils. Dersom alle x-ene har samme sannsynlighetsfordeling, altså da p av x lik x, eller f av x, avhengig av det kontinuerlige eller diskret, og samtidig x-ene uavhengig, gjensidig x-ene, er gjensidig uavhengig. Hva mener vi med det rent teknisk? Jo, det her. Da, dersom det her, da gjelder, dersom, så sies de, sies xn, xi-ene, å være IID, som betyr identisk uavhengig fordelte, og hvis du trykker på linken, independent and identically distributed random variables på engelsk. IID. Og for å slippe å skrive alt dette her, jeg får skrive krampe av hele greia, så skriver jeg heretter bare IID. Hva mener jeg da? Jo, 1 og 2. Hva mener jeg med 2? Jo, da mener jeg dette. Uavhengig, og det var jo akkurat det vi har lært om også i tidligere her, det er jo uavhengighet. Dette. Og de har samme P, alle sammen. Samme vekting, alle pasientene.